Intel. Det 21. desember. Jeg ferdig med mine oppgaver. Og jeg skal presentere dagens oppgaver til guttene. Ok. Jeg presenterer kanskje nTellys verste oppgave noensinne. 21 kilometer heter den. Dagens taper må sykle de 21 kilometerne det rundt Tromsøya. Ja, vær så god! Nå, nå, nå! Nå, nå, nå! Nå, nå, nå! Er du klar for å sykle, Mathias? Det tidlig morgen. Du klar for å sykle rundt øya? Frokost og Tour de France for meg I dag. Altså, nå jeg sånn glad. Sånn glad, og jeg tråkker på. Det langt igjen. Men vi har andre sykler I sånn 2 minutter. Hvordan det slakker? Altså, hvordan det girer ned? Den driten her. Jeg kunne bare bruke fingrene på den her. Ja, den her girer jeg opp. Ja, du måtte presse hele dritten inn. Nei, innover. Sånn. Ja. Første etappe til selv gikk greit. Ok. Nå må jeg fylle litt luft. Merket at jeg kjørte over den, så humpa de. Ja. Det farlig. Sikkerhet først. Ja. Jeg jævlig glad for at det her ikke ble med. Vi sitter inne I varm bil. Spis pizza. Og han jobber som faen der ute. Jeg går bra forelaget! Jeg ser du med båt I rass! Ja, jævlig båt! Jævlig båt på rass! Oppe I ringen! Jeg svetter mye! Det fint ringen! Jævlig fine veier her! Det kommer en seig del her med hamna, som man sikkert kommer til å oppleve som veldig tøff, så vi får gi en litt påfyll her borte. En krembanan og en Red Bull. En litt spesiell meny. Ja, det kan faktisk hende at denne menyen aldri har blitt servert før. Niste! Jeg må pisse. Jeg helt brent! Jeg må gi på! For å heller spy! Ja!
Hvor... Nei. Jeg har det ganske greit her inne, varmt og fint, mens jeg som sliter. Siste bakke. Dødaren. Er du sliten? Ja, helt jævlig. Den siste bakken. Helt døden. Seriøst?